I denne konkurransen skal lagene simultantolke fra norsk til engelsk under en forelesning ved Høgskolen i Hedmark. Det laget som gjennomfører oppgaven dårligst, mister en deltaker. Yes, yes, yes. Ok, Thomas, ta en du da. Yoghurt gjør meg lykkelig. Yoghurt! Lillehammer en fantastisk by. Lillehammer is a fantastic city. Her det aktiviteter for både store og små. It's activities for small kids, grown-ups, for everyone. Snå. Jeg en lagleder som gjør alt for at vi skal ha det bra. Og det må vi selvfølgelig utnytte til det fulleste. How many spoons? 3 spoons, please. 1. Åh, nå blir det fint. Are you satisfied, Lasse? Quite satisfied, yes. How do they speak in Scotland? Up on the morph. Ok, Thomas. Det stort sett bare vatten i agurk. It's nearly just water in the cucumber! In the cucumber! We're going to make you proud. Eller som de sier i Skottland. Pride and glory! We're gonna make it happen! I would like to welcome you all to this great, loud performance! Good day. Good day. Okay. Hei. Velkommen til Høgskolen i Hedmark. Neste oppgave da tolking. Dere vil få en tekst som dere ikke får se før vi kommer inn i auditoriet. Dere må velge én person til å lese teksten, og de to andre skal oversette annenhver setning. But when you're going to grade us, are you going to listen to the pronunciation? Ja. Skal det? Ja. Uttar det en del av det her. Det det. Ok, lykke til, alle sammen. Vi ligger med deg. Vi ligger med deg. Dette blir fint. I dag så skal vi ha en veldig interessant forelesning i mitt spesialfelt. Som Bjørnstjerne Bjørnson. Bjørnstjerne Bjørnson ble født i 1832. Bjørnstjerne Bjørnson was born in 1832. På gården Bjørgan på Kvikne. On the farm Kvikne. Allerede som 11-åring begynte han å skrive dikt. When he was 11 years old only, he began with his poems. Som etter hvert skulle omfatte bondefortellinger, skuespill, romaner, poesi, taler, artikler og mange brev. Which would after a while include farmers' stories, books, speeches, poems, other stories, and a lot of great literature. Bjørnsons privatliv var preget av hans mange forelskelser. The private life of Bjørnson was... I was about to say progued, but I won't do that. The private life of Bjørnson... You know? Han ble tidlig forlovet, men forlovelsen ble brutt, og stadig nye kvinner satt hans dikterhjerte i brann. In his early years, he was engaged, but the engagement was broken. More girls, more women came. Under perioden som teatersjef i Bergen. During his period as theater chef in Forlovet han seg nok så brått og uventet. He was engaged, all of a sudden. Med den 3 år yngre skuespillerinnen, Caroline Reimers. With the 3-year-old...
younger actress Caroline Smestrup. Bjørn Stjerne Bjørnson mottok i 1903 som første nordmann Nobelprisen i litteratur. Bjørn Stjerne Bjørnson was the first Norwegian to receive the Nobel Prize in Literature. And this happened in 1903. Sju år senere. Og den 26. april 1910 døde forfatteren, journalisten, folketaleren. The 26th of April 1910, the famous writer, journalist, writer. Og samfunnsdebattanten. And the... And the cucumber. We're still talking about Kisten hans ble fraktet til Kristiania med panserskipet Norge. His coffin was brought to Norway in the ship Panserchip. To which city? To which star? To which city? Bjørnsons! Bjørnson! One second, please. Okay, one, yeah. Bjørnson! På vår frelsers gravlund. Yeah. Mr. Bjørn Stjerne Bjørnson is buried in a famous graveyard called Our Savior's Graveyard. Tusen takk for oss. Thank you very much. Takk for innsatsen. Den var stor. Og dere har også vist, heldigvis, at det er en forskjell på profesjonelle tolker og amatørtolker. Når det gjelder Team Thomas, så vil jeg si at vi hadde en del veldig bra ting. Kanskje spesielt fra Magdi, jeg må få lov til å si det. Du har talent. Når det gjelder Team Harald, så kan jeg jo si at Else, du var ikke fullt så snill med dine teammedlemmer når det gjelder lesning av teksten, og det er for så vidt bra. Den ble satt på en større prøve når det gjelder akkurat det. Vinner av tolkeøvelsen er... Team Harald. Ja! Ingrid var flink. Megrid var flink. Jeg var elendig. Og så er det noen av dere som må gå. Jeg sier unnskyld. Beklager. Unnskyld.